Skal jeg kjøre? Kan jeg det? Trenger du solkrem? Nei. Men, jeg har blitt for kaldt i morgen. Do what you're told. Så. Jeg bare spruta litt på ryggen hans. Veldig bra. I solkrem. Sånn, men det er ikke noe. Vi skal glippe av damer. Flue i øynene. Ja, nei, jeg brukte ikke den. Innvier grillen i dag, sa du? Innvier grillen på sesongen. Ja. Så da blir det burger, pølse, beef, koteletter, skikkelig, kanskje litt bacon. Alt de har på butikken. Kom igjen. Ja. Sin. Sånn, ja. Nå er det varmt i koppen.